Okay. Liebe Schüler, liebe Kollegin, liebe Literaturinteressierte, willkommen im Literaturhaus Oslo zu dieser kleinen Unterrichtsstunde. Wird vielleicht ein bisschen anders als eine normale Deutschunterrichtsstunde. Und wir werden heute zwei Elemente verbinden. Wir werden jetzt Yoga und Kafka verbinden. Kafka und Yoga verbinden. Aber warum werden wir jetzt Yoga und Kafka verbinden? Was hat es, also was haben die zwei gemeinsam? So waren die heute Fälles, Yoga und Kafka. Also Yoga sucht nach innen. Na? Yoga söker in. Und das Gleiche tut Franz Kafka in seinen Büchern. Also Kafka gör det samme i sine bøker. Han söker innover i hovedkarakterene sine. Hovedkarakterene, de söker in. Deswegen werden wir heute mit Kafka anfangen, um diese innere Ruhe zu finden. Wir skal prøve å finne en litt sånn indre ro i dag med yoga. Und mit dieser Ruhe, med denne roen, så skal vi prøve, werden wir versuchen, Franz Kafka zu verstehen, okay? Ich werde euch jetzt die Übungen hier zeigen und wir fangen jetzt gleich mit der ersten Übung an. Heißt Sonnengruß. Das heißt, Hände locker raus und hoch. Alle zusammen, gemeinsam. Schau nach oben. Seh op. Strecke aus. Streck ut. Und loslassen. Super, sehr gut. Noch ein Sonnengruß. Super. Wir suchen die innere Ruhe, um Kafka zu verstehen. Super, sehr gut. Die erste Übung, musst du auf deinem Stuhl sitzen, sit på stolen. Leg jetzt deine Arme aufeinander, leg armen opp hverandre sånn, på bordet foran deg. Strekk godt ut i ryggen nå, og legg pannen din ned på armene dine sånn. Lukk øynene, und jetzt werden wir ein bisschen atmen. Wir werden jetzt ein bisschen atmen. Wir suchen jetzt die innere Ruhe. Wir atmen ein, wir atmen aus. Einatmen, ausatmen. Du kannst gerne die Augen schließen, luk gerne øynene, pust med nesen, pust in. Pust ut. Jedes Mal, wenn du jetzt ausatmest, will ich, dass du ein bisschen Stress ausatmest. Når du puster inn, så henter du kreftene dine. Når du puster ut, så slipper du stress ut. Hver gang du puster ut nå, så slipper du litt stress ut. Det er umulig å ikke være stresset i 2019. Og yoga kan hjelpe oss med det stresset. Atme ein, atme aus. Nochmal, zweimal. Einatmen, ausatmen. Und ein letztes Mal jetzt. Einatmen und ausatmen. Super, ihr seid sehr, sehr brav. Sehr, sehr brav. Jetzt könnt ihr euch setter litt opp und leg jetzt die Arme auf dem Tisch vor dir. Leg die Arme auf dem Tisch vor dir. Schaue jetzt zwischen deine Hände. Schaue zwischen deine Hände und ganz gerade im Rücken. Na, ganz gerade im Rücken. Schau zwischen deine Hände. Schließ die Augen. Schließ die Augen. Arme nach vorne. Arme nach vorne. Schau. Das ist der Punkt. Schau zwischen deine Hände und schließe die Augen. Fünfmal jetzt einatmen und ausatmen. Wir suchen die innere Ruhe. Wir suchen den innere Ruhen. Alle Charaktere in Kafkas Bücher suchen en sånn innere Ruhe. Die er så fortvilet, diese Charaktere til Kafka i bøkene hans.
die auch schon Ruhe, das ist diese Unruhe. Und jetzt suchen wir aber die Ruhe. Schließe bitte die Augen, atme. Wir atmen jetzt fünfmal ein, fünfmal aus. Einatmen. Ausatmen. Wagen der Püsterit, schlipp Litzdressit. Ikke tenk på alt som skjer der ute nå. Det er her det skjer nå, ikke sant? Yoga, det handler om her og nå. Einatmen und ein letztes Mal ausatmen. Ne? Okay, super. Die nächste Übung ist ein bisschen schwieriger. Jetzt ein bisschen vorsichtig sein, okay? Bitte. Ich will, dass du jetzt die rechte Hand, hoch mit der rechten Hand, dann auf das linke Knie, legen, linke Hand auf dem Stuhl und dreh dich nach hinten. Und ein bisschen vorsichtig jetzt, ja? Dreh euch um, super. Schau nach hinten. Dreh euch ganz um, schau nach hinten. Das ist eine sehr gute Übung. Wir sitzen so viel auf dem Computer heutzutage. Na? Der Rücken, es tut weh. Ich probiere jetzt einatmen, ausatmen. Yoga handelt um Pust. Pust in, pust ut. Slipp ut litt stress hver gang du puster ut. Glem den der kommentaren på Facebook. Glem det som skjedde forrige her. Puste ut, det har ikke noe der å gjøre. Skal vi finne den roen vi nå før vi skal jobbe med Kafka. Einatmen. Und ausatmen. Sehr gut. Wow, ihr seid richtig brav. Zum ersten Mal. Huff, das ist toll. Linke Hand auf das rechte Knie. Rechte Hand auf dem Stuhl. Umdrehen. Und schau, wie ich mich jetzt umdrehe, ganz nach hinten. Ne? Und spüre jetzt deinen Rücken. Fühl nur den Rücken, liksom, vor einer so anderen Position. Kenn, dass du strecker den Rücken. Fünfmal jetzt. Einatmen mit der Nase. Atme ein. Ausatmen mit der Nase. Atme aus. Pust in und pust ut mit Nasen. Hol deine Position. Drei Puste til nå. Einatmen. Und ausatmen. Sehr gut, super. Sehr gut. Okay, letzte Übung. Seid ihr bereit? Wir stehen jetzt auf. Aufstehen. Bitte aufstehen. Wir machen ein letzter Sonnengruß jetzt. Hände hoch. Ganz nach oben, schau nach oben, super, wir grüßen die Sonne, runter wieder, hier, zurück zum Mountain Pose jetzt, steh so jetzt, ganz solid da stehen, na, super. Ja, den beste, liksom, stärkeste Position, das skal stå veldig, skal stå som et fjell, kalles Mountain Pose. Und ein letztes Mal jetzt ganz oben und wieder ganz unten. Okay, vielen Dank. Namaste. Namaste. Ihr dürft auch Namaste sagen, das ist okay. Wir reden die Sprache. Okay, super. Wie war das? Wodan war der? Kommentare? Er det noen som har en kommentar? Hvordan var det med litt yoga? Føler du deg litt roligere nå? Bitte litt. Hvis vi fikk det så mye mer ro, så har vi gjort jobben i dag, altså. Dette er introduksjon til yoga. Så wenn du dich jetzt ein bisschen ruhiger fühlst, dann können wir endlich in Kafkas Welt eintauchen. Vi skal dykke inn i Kafkas verden. Dypt ned i Kafkas verden. Og derfor begynner jeg med det første bildet i dag. Dette er... Oi, nå funket ikke den. Oi, der kommer det. Okay? Das erste Bild von Kafka ist Kafka als 18-Jähriger. Dette er 18 år gamle Kafka. Hvem det som 18 år her? Hvem det som blitt 18? Ja, det er en god del av dere som blitt 18. Dette
18 år gamle Franz Kafka. Und wer war Franz Kafka? Ihr könnt sehen auf dem Bild, er lebte von 1883 bis 1924. Er wurde also nicht sehr alt, ne? Er wurde nicht sehr alt. Und der junge Franz Kafka, das Bild zeigt ein fröhlicher Kafka, wie so eigentlich ein klar Kafka. Kafka war sehr vielseitig. Vielseitig bedeutet, han hadde mange sider ved seg. Kafka hadde veldig mange sider ved seg. Og i dag skal vi se på noen av de sidene ved Kafka, for å forstå bedre hvorfor han skriver sånn som han gjør. Ok. Altså, Franz Kafka. Wie kann man so schnell wie möglich einen Eindruck bekommen, von wer dieser Kafka ist? Wie kann man so schnell wie möglich? Ihr kennt ja nicht Kafka, ne? So, dann habe ich ein Zitat gefunden, das ich wirklich sehr wichtig finde, um Kafka zu verstehen. Das Zitat da, der beskriver wirklich Kafkas Bücher und Moten. Also, Moten, han ser på Literatur. Altså. Kafka schreibt in Briefe zwischen 1902 und 1924, ein Buch muss die Axt sein für das gefrorene Meer in uns. Ein Buch må være som en øks i det frosne havet i oss. Das ist Kafka. Das ist Kafka. Wer schaut hier Game of Thrones? Hand hoch. Game of Thrones ist richtig cool, oder? Okay, nicht so viele Game of Thrones-Fan. Naja, okay. Also, Kafkas Bücher ist wie das Dragonglass in Game of Thrones. Also, Kafkas Bücher, der hat schon Dragonglass in Game of Thrones. Es fördert einen Durchbruch. Es fördert eine Stimmung. Es fördert ein Gefühl. Also, die Bücher sind sehr herausfordernd. Det veldig sånn utfordrende bøker. Å lese Kafka liksom ikke noe sånn man gjør på en søndagskveld for å kose seg. Det liksom tung litteratur, liksom. Det litt vanskelig. Han skriver om disse umulige situasjonene som disse menneskene befinner seg i. Das ist Kafka. Die Bücher muss die Axt sein. Es muss die Axt sein für das gefrorene Meer in uns. Bøkene hans skal fungere som en øks som knuser isen i deg. Åpner deg og får deg til å se. Åpner øynene dine. Det Kafkas på en måte bøker og litteratur, altså. Det skikkelig sånn, det preger deg å lese Kafka. Det umulig å ikke bli preget av å lese Kafka. Du blir preget av å lese Kafka. Og vi skal snakke litt om hvorfor du blir så preget av å lese Kafka i dag. Og det siste en mytos, dass Kafka nur deprimiert var und traurig. Das ist ein Mythos. Det en myte at Kafka bare var deprimert og innestengt og leise. Kafka hadde mange sider. Wenn ihr jetzt das Bild sieht von Kafka als 18-Jähriger, es sieht er nicht traurig aus, oder? Sieht er traurig aus? Synes han ser leise ut og deprimert på dette bildet? Nei, han ser ut som en ganske vanlig 18-åring, gjør han ikke det? Han gjør det, en helt vanlig 18-åring. Det kunne vært en av dere. Men det så mye som skjuler seg bak det ene bildet her som av en 18-åring, altså. Og det jeg helt sikker på at dere ungdommer vet, altså. Det skjuler seg mye bak den fasaden, bildet på Instagram, eller, ikke sant? Og for å forstå Kafka, så vi nødt til å se litt på historien hans, altså livet hans. Og Kafka var vielseitig. Da sier jeg at det viele Zeiten, hadde mange sider. Og vi werden jetzt die vielleicht bisschen tiefere, bisschen traurigere Seite von Kafka sehen, dieses Alleinsein. Von seinen Tagebüchern 1913 schreibt er, was ich geleistet habe, ist nur ein Erfolg des Alleinseins. Kafka verstår at fordi han så dypt nede i sin depresjon, han så ensom og så alene i verden, så kan han skrive disse bøkene. Det bare fordi han har turt å dykke ned dit, at han klarer å produsere bøker som setter så store preg på menneskene som leser dem. Og her også fra dagbok 1910, ikke sant? Her skriver Kafka, geschlafen, aufgewacht, geschlafen, aufgewacht, elendes Leben. Sovnet, våknet, et elendig liv. Das ist Kafka
in seiner Depression, in seiner tiefen Unterwelt eigentlich. Begynner du å få et lite inntrykk av Kafka, eller? At han hadde mange sider. Bildet av 18 år gamle Kafka ser ut som en helt vanlig, fornøyd 18-åring. Og så begynner man å lese i dagbøkene til Kafka, og da ser man han var ikke bare en lykkelig 18-åring, altså. Han hadde dype depresjoner, sikkert. Og mange ting som han jobbet med. Og hva er det som har ført til at Kafka havnet her i en sånn sinnsstemning? Hvem er det, ikke sant? Når du skriver det, sove, våkne, elendig liv, så er det, ikke sant? Det er noe du tenker på, det er noe du føler, ikke sant? Og denne følelsen får Kafka ut i bøkene sine, det er det som gjør han til et gigantisk geni, altså. Han er en av de som får det ut i kunsten. Og hvis vi ser på verkene til Kafka, her er det noen av de mest kjente verkene hans, det er prosess, ikke sant? Hvor hovedkarakteren er blitt arrestert, men får ikke beskjed om hvorfor han er blitt arrestert. Tenk hvis du bare ble arrestert en morgen. Det kom politi og arresterte deg. Ja, du må bli med oss. Vær så god, kom. Vær så god inn i politibilen. Nå kjører vi deg og går. Ja, du er blitt arrestert. Og du, men hvorfor er jeg blitt arrestert? Jeg har ikke gjort noe galt. Ja, hva er det jeg har gjort for noe galt da? Det er typisk Kafka, ikke sant? Plutselig er du blitt arrestert en morgen, men ingen forteller deg hvorfor du er blitt arrestert. Og denne hovedkarakteren må gå rundt en labyrint da, for å søke etter svar. Ikke sant? Kafka sucht, yoga sucht, ved suchen eine Antwort. Ved suchen eine Antwort. Diese Zeichnungen, die ihr hier seht, die sind von Kafka. De tegningene som du ser her på bøkene, de er det Kafka som har tegnet. De er funnet i hans dagbøker da, etter at han døde. Han døde veldig ung, ikke sant? Så dette et tegninger som funnet etterpå. Bare se på tegningen her av mannen, ikke sant? Det ser nesten litt ut som denne yogaøvelsen vi gjorde nettopp, jo. Er det yoga Kafka gjør, eller? Hæ? Hvis ikke det er yoga, vet ikke jeg. Han har liksom tegninger som viser, du sies det sånn her, disse eingesperrte, ser så innesperret, ikke sant, ved disse tegningene, disse rare menneskekroppene, ikke sant? Han fremstiller mennesker på en sånn helt spesiell, unik måte, da. For å forstå nå hvorfor Kafka har hatt et vanskelig liv, så må vi se litt på hans forhold til faren. Han hadde et veldig komplisert forhold til faren, altså. Og dette tatt ut fra et brev som Kafka har skrevet til sin far, og han skriver her på tysk: «Ich wäre glücklich gewesen, dich als Freund, als Chef, als Onkel, als Großvater, ja, selbst als Schwiegervater zu haben, nur eben als Vater warst du zu stark für mich.» Det er Kafka. Han kunne gjerne hatt sin far som venn, som kollega, som bestefar, som onkel, men akkurat som far, så var Herman Kafka, Kafkas far, alt for streng, alt for krevende, alt for mange forventninger. Erwartung, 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 Erwartung. Kafka, er fühlte nicht, dass sein Leben führen könnte. Han følte ikke at han kunne leve sitt eget liv. Han ble fortalt hva han skulle gjøre. Er det noen som føler at de blir litt fortalt hva de skal gjøre i 2019, eller? Hæ? Er det noen som kjenner litt på den følelsen, eller? Har samfunnet litt forventninger til dere, eller? Er det bare sånn at man kan gjøre som man vil? Er det noen forventninger, er det ikke det, til hvem du skal bli og hva du skal få til? Sant? Og Kafka, han ser det, ikke sant? Es sieht das. Es sieht das. Und mit dem Vater hatte er en sehr, sehr komplexe Beziehung. Kafka skrev i 1919 et 103 siders langt brev til faren sin. I dette brevet så går han i detalj på hvordan faren har ødelagt livet. Han går i detalj på hvordan faren har påvirket han. Bare se på den første setningen i brevet her. Dette er første side i brevet, og det der er siste side i brevet. Og her ser dere Franz sin signatur. Det er Franz sin signatur. Er skrevet: «Lieber Vater, du hast mich letztes Mal gefragt, warum ich behaupte, ich hätte Furcht oder Angst vor dir.» Du spurte meg sist hvordan jeg kunne påstå at jeg var redd for deg. Tenk deg det, det er første setningen i et 103 tiders langt brev. Ikke sant? Dette er før Facebook, folkens. Vi er jo vant til disse Twitter-meldingene. Ikke sant? Det skal være så kort som mulig. Men i for 100 år siden så skrev man 100 siders brev.
ikke sant? Vi lever i en annen tid. Det skal gå litt kjappere, det skal være litt enklere i dag, ikke sant? Og Kafka, han viser en dybde da, ikke sant, når han skriver et hundre. Forklarer det forholdet til faren når han skriver et 103 siders langt brev? Føler dere det? Forstår dere litt hvor komplekst og hvor konfliktfylt det forholdet var mellom Frans og faren? For det utrolig viktig å forstå før vi nå skal gå inn og begynne å jobbe. Vi skal jo hvert øyeblikk jobbe med Kafka, ikke sant? Og dette fars komplekser, altså. Og det en far som har vært en tyrann, han har vært dominerende. Han har sagt akkurat hvordan Kafka skal leve sitt liv. Men Kafka, han var en kunstnersjel. Han var veik. Han ville ikke jobbe i en butikk eller noe sånt. Han ville skrive, han ville skape kunst. Men i hele sitt liv fikk Kafka aldri lov til å gjøre det. Han tok en doktorgrad i juss. Han jobbet som sykeforsikringsagent. Versicherungsagent. Han jobbet med sykeforsikringer. Ok. Diese Beziehung mit dem Vater machte so, dass Kafka dann nicht so enge Beziehungen haben kann. Also Kafka klarer ikke å binde noen sånne tette forhold i livet sitt. Dette Felice, som han forlovet seg med to ganger, men de giftet seg aldri. Og Kafka hadde mange kjærlighetsforhold og mange kvinner i sitt liv, men han klarte aldri å binde seg med noen. Og det forklarer også litt, ikke sant, barndommen og forholdet til faren. Den vanskelige å binde seg med noen. Stole helt og fullt på noen. Så det beskriver litt som Kafka. Nå, jetzt versteht ihr vielleicht ein bisschen, wer Kafka ist, oder? Habt ihr ein Gefühl bekommen, wer Franz Kafka ist? Ein kleines Gefühl? Das ist das letzte Bild von Franz Kafka. Das ist das letzte Bild, das gemacht ist. Er starb 1924 als 40-Jähriger. Er wurde 40 Jahre alt und er starb von Tuberkulose. Tuberkulose ist nicht eine Krankheit, die wir kennen, na, in unserer Gesellschaft. Es gibt keine Tuberkulose mehr, Gott sei Dank. Also, es ist eine schlimme Krankheit. Kafka hat sehr gelitten unter der Krankheit. Han led veldig under tuberkulosen. Og døde til slutt da, ikke sant, som 40-åring. Kafka wurde eigentlich nie bekannt für seine Werke. Kafka fikk ikke oppleve denne populariteten rundt han mens han levde. Det skjedde først etter hans død. Når Kafka ligger for døden, så ber han sin beste venn, Max Brod, om å brenne alt han har skrevet. Verbrenne alles, das ich geschrieben habe. Han ville ikke at noen skulle lese verkene hans. Han ville ikke at noen skulle lese brevene hans. Og Max Brod ble bedt om å brenne, ikke sant, alle tingene som han hadde fått av Kafka, eller som Kafka hadde. Og heldigvis så gjorde ikke Max Brod det da. Heldigvis så gjorde han ikke det. Han offentliggjorde alt. Så han gjorde exactly the opposite av hva Franz Kafka ville. Han offentliggjorde alle verkene. Det derfor vi leser Prosessen i dag. Det derfor vi leser Amerika i dag, en bok han har skrevet. Det derfor vi leser Slottet i dag, og brevene hans til faren og alt sånt. Dette ting som blitt offentliggjort etter Kafkas død. Så Kafka i sitt liv, ikke sant, han var aldri denne kjente forfatteren som han kanskje ønsket å bli. Han fikk ikke oppleve det. Så hvis Kafka kunne sett dere sitte her nå og lære om han, så tror jeg han hadde blitt utrolig glad. Det var jo det han ville, ikke sant? Han ville jo være kunstner. Han fikk ikke lov av sin far da, til å være det. Så vi werden heute mit dem Buch Die Verwandlung arbeiten. Ihr bekommt jetzt gleich eine kleine Aufgabe. Und Die Verwandlung ist vielleicht einer von den bekanntesten Werken von Kafka. Also veldig kjent stykke av Kafka. Og her tar jeg med bare den første setningen i boka, så dere skjønner litt hva boka handler om. Als Gregor Samsa eines Morgens aus unruhigen Träumen erwachte, fand sich in seinem Bett zu einem ungeheuren Ungeziefer verwandelt. Das ist ein Ungeziefer. På norsk heter det skadedyr. Gregor Samsa, hovedkarakteren i boken, våkte en morgen på ryggen som en kakkelakk. Typisk Kafka. Det her dette spesielle ordet kafkaesk kommer fra. Og det viktige ord hvis dere lærer om, når dere lærer om Kafka. Man muss wissen, was bedeutet kafkaesk? Eine Situation ist kafkaesk, wenn sie entfremdet ist, verzweifelt ist, absurd ist. Kafkaesk ist absurd. Er det absurd å våkne en morgen og ha blitt om til en kakkelakk? Er det litt absurd? Det er det, ikke sant?
Dette typisk Kafka, da. Sånne situasjoner som helt umulig å forstå. Det ikke mening. Det helt absurd. Det ikke virkelig. Det virker uvirkelig. Det typisk Kafka. Vi skal jobbe litt med forvandling nå. Dere skal få lov til å lage deres egen kafkaeske story. Jeg gleder meg til å gå rundt og høre hva dere finner på her nå. Vi skal fortsette denne komikken av Peter Cooper. Det en interpretasjon av de forvandling. Det en komik som blitt gitt ut i statene, som blitt veldig populær. Det mange kjente som har vært med på dette prosjektet, som glad i Kafka, ikke sant, og kjenner han godt. Bare se på dette. Nå skal dere forstå liksom litt Kafkas verden og det kafkaeske. Dette typisk Kafka, se på dette. Day after day, it's the same story. All the pressures of travel, worrying about the train connection, eating miserable food on the run, a parade of new faces with no lasting relationships or greater intimacy, to hell with it all. Super deprimerende, ikke sant? Skikkelig sånn. This getting up so early makes anyone function like an idiot. A man needs his sleep. Other traveling salesmen live like harem women. For instance, when I get back to the hotel to write up the orders I've taken that morning, these fellows are sitting down to have breakfast. If I tried to pull that on my boss, he would fire me on the spot. Ah, if it weren't for my parents' predicament, I'd quit long ago. Nå, folkens, skal dere få i oppgave å fullføre denne storyen til Kafka, de forvandling på deres egen kafkaeske måte. Skal se hvem som mest kafkaeske av dere. Du trenger tre ting. Du brauchst drei Sachen. Du brauchst deine Fantasie. Ohne Fantasie gibt es keine Bücher. Ohne Fantasie gibt es keine Literatur. Na? Du brauchst deine Fantasie. Du brauchst dein Handy. Nicht viele Lehrer sagen, du darfst dein Handy benutzen, oder? I dag skal vi bruke mobiltelefonen til å løse denne oppgaven, og dere hjemme også. Alle norske elever som med hjemmefra skal ta opp sine mobiltelefoner hvert øyeblikk til denne oppgaven. Dere skal fullføre denne storyen. Du brauchst die innere Ruhe, die haben wir schon, nach Yoga, bisschen auf jeden Fall. Und diese Aufgabe ist so eine Turbo-Kafka-Aufgabe. Du sollst jetzt diese Story fertig schreiben, mit 10 Stichwörtern. Du skal nå finne 10 stikkord, tysk på tysk, som skal fullføre denne storyen som du ser her i den komikken. Så dere skal få lov til å fullføre historien med 10 stikkord på tysk. Veldig spent på å høre hva dere finner ut. 5 til 10 minutter når du ferdig med din story, så deler du med den som sitter ved siden av deg. Så da det bare å ta opp mobiltelefonen, folkens, og sette i gang. Jeg gleder meg til å høre hvor kafkaesk dette blir, altså. Opp med mobiltelefonen. 10 stikkord. Google Translate trenger dere, ikke sant? Det jo det dere trenger nå. Dere må finne noen ord, og så må dere skrive det inn i en sånn notes-app. Og så det selvfølgelig ikke lov å bruke mobiltelefonen til ting som Instagram og Snapchat nå. Jeg vet det fristende, men nå holder vi oss denne lille oppgaven, ok? Nice. Thank you.
Thank you.
Nach Italien bekommt ihren Freund, bekommt eine Freundin, also Kinder, heiratet glücklich. Nice da. So, da kann ich mehr gehört. Das war immer ein Dichter, eine Kärlek. Super, dann habe ich jetzt hier eine Story, die ich jetzt teilen werde und hoffentlich habt ihr auch zu Hause dann die Stories fertig gemacht. Ist ja nicht so gefährlich, ob du nicht fertig geworden bist, aber super, wenn du ein paar Wörter hast. Ich habe jetzt eine Story aus dieser Klasse und es geht dann weiter. Wütend, das ist ein Gefühl, das er wahrscheinlich hat, ne? Müde, ist müde, ne? Müde von seinem Leben als ein Käfer. Und Wirklichkeit und Kleidung und Küche und Kaffee, Kaffee und Kafka und Job und glücklich. Eine schöne Ende, super. Vielen, vielen Dank. Vielen Dank für deine Story. Hoffentlich habt ihr auch zu Hause eure Stories geteilt. Wir werden jetzt diese untere Stunde jetzt zum Schluss machen und ich habe ein letztes, siste Zitat, der ist mir wieder etwas retamere i dag. Og til alle hjemme også, utrolig viktig sitat av Kafka, og kanskje noe av budskapet i Kafkas verker, som gjør at det passer så godt når man liksom ungdom, og 18 og 19 år på vei inn i voksenlivet, ikke sant? Og skal velge sin egen vei. Og her ser dere Kafka sammen med sin beste venn Max Brod, og han kjent for dette sitatet her. «Wege en sten da durch, das wir sie gehen.» Altså, veier oppstår ved at vi går dem selv. Altså, vege en sten der durch, dass wir sie gehen. Altså, du må gå
din vei. Du må finne din vei, og den veien oppstår jo ikke hvis du velger å gå, hvis du ikke velger å gå den selv. Altså, du må din vei finne, og du må den gen. Du må finne din vei, din mening, og så må du følge den der følelsen der, ikke sant? Det er det Kafkas hovedkarakterer, ikke sant? De søker jo svar utenifra. Man går inn, ikke sant, og finner sin egen vei. Så ich sage vielen, vielen Dank für eure Aufmerksamkeit und zu Hause. Vielen, vielen Dank für diese kleine Deutschstunde. Ich hoffe, dass ihr jetzt ein bisschen inspiriert geworden seid und dass ihr vielleicht auch Kafka lest. Das wäre super. Er det noen som har fått litt interesse for Kafka og kanskje vurderer å lese en bok, eller? Er det noen som tenker litt på det? Ja, sure. Så bra. Sant? Kafka en forfatter som vil gjøre et inntrykk på deg om du vil det eller ikke, altså. Så jeg håper at dere er blitt litt mer motivert til å lese Kafka. Han en kjempeviktig forfatter. Og det bare 5 år til 100-årsjubileum, ikke sant? Da skal vi feire Kafka i 2024, så skal vi jo feire Kafka, ikke sant? Det 5 år til. Så kanskje om 5 år så tenker dere tilbake på denne lille timen her som vi har sammen i dag, og så bare, oi, nå blir Kafka 100 år. Ja, da det kanskje på tide å lese en bok, ikke sant? Det nå det passer. Han jo veldig i tida, da. Han jo veldig sånn aktuell nå, veldig hipp egentlig. Ikke sant? Så nå har dere 5 år på å lese en bok av Kafka, og så feire 100-årsjubileumet til Kafka, en av de aller største forfatterne noen gang. Altså, han en fantastisk stor, ja. Tusen hjertelig takk for at dere kommer i dag og sammen med oss. Kjempehyggelig å bli kjent med dere. Ønsker dere en kjempefin dag. Vielen, vielen Dank. Vi klapper for oss. Vielen, vielen Dank. Auf Wiedersehen. Ciao. Und viel Erfolg in euren Leben. Ne? Tschüss. Både på vegne av festivalen. Ja, tusen takk. Og på vegne av Tysk Forum. Dette også, Hans Kafka var jo, ble født i Tjekkia. Det skrev på tysk. Dette her Jugoslav Dorisch, som også en tjekkisk forfatter, men som også skriver på tysk. Nice. Det fra oss. Tusen hjertelig. Tusen hjertelig. Tusen hjertelig. Tusen hjertelig. Det var litt kult. Jeg satt bak deg og var helt i det, altså. Det som litt gøy nå, jeg håper ikke dere har alt for dårlig tid. Oppe i 3. etasje så det en VR-lab. Med brille av forvandlingen. Da kan man gå inn i Kafkas verden. Det mange andre stands i huset. Bokmessa fra Frankfurt her. Treff de, snakk tysk med de, snakk ikke helt nordnorsk. Bruk litt tid nå, jeg håper dere kikker på lærerne her. Jeg håper dere har byttet tid. Så dere kan i hvert fall gå opp 1 etasje før dere går. Og så vil jeg bare si til Haugerud skole og Dønsky videregående skole. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk for at dere stilte opp. Kjempebra. Lykke til å gjøre. Fyr spas. Fyr spas. Fyr spas. Ja. Ciao.